En lenke, også kjent som en hyperlenke, tar oss fra en nettside til en annen. Vi oppretter en lenke med A-elementet. I elementet skriver vi teksten som skal fungere som lenke. I attributtet href angir vi hvor lenken skal ta oss, altså til hvilken adresse vi skal gå til når vi trykker på lenken. Hvis lenken er ekstern, det vil si at den tar oss til et annet nettsted enn vårt eget, bruker vi også attributtet target med verdien understrek blank. Det fører til at nettstedet åpnes i en ny fane eller et nytt vindu. Et eksternt nettsted kjennetegnes ved at adressen starter med HTTP. Når vi angir lenker til egne sider, er det nok å skrive dokumentets navn, for eksempel meg.html. For at denne lenken skal fungere, må filen meg.html ligge i samme mappe som dokumentet vi nå skriver i. Hvis meg.html ligger et annet sted, må vi angi filbanen dit. Vi vil ofte ha en meny på våre nettsteder. I en meny samler vi flere lenker. Da er det lurt å plassere dem i en liste. Grunnen til det blir enda tydeligere når vi skal legge til CSS i senere videoer.